Hei alle sammen! Når jeg spiller inn denne videoen, så har koronaviruset bare eksplodert i Norge. Alle nyheter handler om det, det er alt folk snakker om. Så jeg er bare hjemme. Alt av møter og greier har blitt innstilt, og jeg skal egentlig til Spania om to uker og krysse fingrene for at jeg får dra. Jeg sitter nå i alle fall bare hjemme og tenkte, nå må jeg lage en video til dere. Og det jeg vil lage en video om er ting jeg angrer på at jeg har gjort i min karriere som influencer. Jeg har holdt på med det her i 10 år. Så på 10 år rekker man å gjøre ganske mye dumt. Men det er veldig lite jeg angrer på. Men det er veldig mange ting jeg blir klein av å tenke på. Det er mange ting der jeg bare er sånn, det der kunne jeg aldri gjort i dag, det er ingenting jeg er stolt over å ha navnet mitt på, og det er gjerne de tingene jeg har lyst til å fortelle dere om i dag. Jeg tror vi bare starter, og så starter vi med det kleineste. Klein tilbakeblikk nummer 1. Babe Adventure. Bare ved å si det ordet, Babe Adventure, så får jeg liksom frysninger. På den dårligste måten som det går an til å få. Jeg var på ferie med noen venner, så får jeg en telefon. Og personen i andre enden av telefonen sier, har du lyst til å reise verden rundt, og i tillegg tjene penger på det? Vil du dra og se alle store landemerker i verden? Og jeg sa, ja, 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 jeg er med. Reise verden rundt og tjene penger, ja. Og den personen som ringte meg var en person jeg stolte på, og jeg tenkte, det her kan jo ikke bli noe annet enn bare helt magisk. Så spol tilbake i tid, eller spol frem i tid, og plutselig finner jeg meg selv på danske båten med 3 andre jenter, og jeg skal lage en webserie som heter Babe Adventure, der vi 4 jenter skal liksom reise rundt og fortelle om disse plassene vi er på, men i bikini. Og uten noen klar storyline, og det var bare så jævlig flaut, fordi folk måtte betale for å være med på denne nettsiden og se. Jeg synes at det er veldig grusomt å promotere til følgerne mine. Ja, det var bare helt jævlig, og i tillegg så måtte vi snakke engelsk, og jeg personlig er ganske god i engelsk. Jeg behersket det språket, men ikke alle 4 jentene gjorde, så det ble bare veldig sånn rart. Og på toppen av det hele så var vi i Danmark. Altså vi dro til Danmark og skulle oppdage verden. Jeg trodde jeg skulle på den kinesiske mur, men jeg endte opp i Danmark. Og alt var bare hoppe rundt på bikini, og vi hadde en forside på FOM. Jeg er så glad for at det ikke ble noe stor greie, at det ikke ble en stor suksess, fordi at det er ikke så mange som, det er ingen som forbinder meg med det nå, men god, det er helt jævlig. Helt jævlig. Nummer 2, Trini og Susanna. Så, jeg var med på et program som heter, faktisk vet jeg ikke hva det heter, men det er i alle fall 2 britiske stylister som heter Trini og Susanna, som gjør makeovers på folk. Og hvorfor de gjør makeovers på folk vet jeg ikke, fordi at de er ikke flinke til å gi folk en makeover. Og så skulle de ha en kjendisversjon i Norge der jeg sa ja til å være med. Igjen, noen ting, jeg ville aldri sagt ja til å være med på det i dag, fordi at på den tiden, jeg var ikke interessert i å ha en makeover. Jeg var fornøyd med hvordan jeg var, likt som at jeg i dag er ikke interessert i å ha en ny stil. Jeg elsker stilen jeg har nå. Jeg var med på kjendisversjonen av det programmet her. De prøvde, for det første så var jeg veldig brun på den tiden, og det var ikke self-tan. Så de prøvde å skrubbe av meg brunfargen min, og jeg var sånn, det er ikke self-tan, dere kan ikke skrubbe bort, det er brunfargen min. Og jeg gråt, og de prøvde å skrubbe av meg, og det var, hele opplegget var at man ikke skulle få se seg selv i speilet, så mens dagen gikk og jeg fikk en makeover, så ante jeg ikke hvordan resultatet ble. Så jeg bare visste ikke hva jeg kunne forvente, og man skulle liksom gå ut på en catwalk på slutten av dagen og vise seg framfor publikum, og publikum skulle da være dine nære venner og eventuelt kjæreste. Så jeg kommer ut på den scenen, og jeg aner ikke hvordan jeg ser ut, og vet bare at håret mitt er kortere, og at jeg har på meg sorte klær. Og så kommer jeg ut på den scenen, og jeg skal få se meg selv på skjermen, det publikum der. Og jeg har aldri følt meg så stygg i hele mitt liv. Jeg har aldri følt meg så latterlig gjort. Jeg har aldri følt meg så latterlig. Og fordi at der, det var bare hele settingen. Der var jeg på catwalken. Det var kamera der. Kjæresten min satt i publikum. Jeg var bare stygg. Så når vi etterpå skulle snakke og filme hvordan man følte det når man hadde sett seg selv i speil, sånn,
Jeg klarte ikke engang å lyge. Jeg følte meg så grusom. Det var helt forferdelig, liksom. Jeg husker jeg gråt og sa sånn. Jeg føler meg som en stygg versjon, en stygg kvinnelig versjon av Karl Lagerfeld. Karl Lagerfeld fra Chanel, og han ser sånn ut. Sånn følte jeg meg. Og jeg kan enda huske det grusomme øyeblikket der, og få se seg selv når man sto der på catwalken. Det verste var nesten at jeg følte meg flau overfor kjæresten min, at han skulle se meg i en sånn karakter. Nei. Forferdelig. Jeg kommer aldri, aldri, aldri til å gjøre et sånn makeover-program igjen. Nummer 3. FHM. Da jeg var 18 år, faktisk 17 år, så ble jeg spurt om å være på forsiden av FHM, som er For Him Magazine. Jeg hadde alltid drømt om å være på forsiden av FHM, fordi at det betydde at du er deilig, og folk vil ligge med deg. Og, eller det var det jeg tenkte at det betydde. For jeg var jo ikke spesielt deilig, jeg var ikke spesielt deilig. Men det var jo det som var målet. Så når jeg ble spurt om å være på forsiden av FHM, så sa jeg selvfølgelig ja. Og jeg ville lett ha vært på forsiden av FHM i dag. Jeg angrer ikke på at jeg var i FHM. Jeg er stolt over at jeg har vært på forsiden der. Men det er bare det at bildene er helt forferdelige. Bildene er super, super tacky. Og jeg husker at jeg skulle liksom ta bilder uten truse. Og det var jeg ikke komfortabel med i det hele tatt. Og jeg tror at jeg på en måte uttrykte det ganske tydelig at jeg vil ikke ta bilder uten truse, men det ble sånn allikevel. Og så er det noen bilder der jeg ligger på magen i en seng. Jeg liksom ligger sånn her. Og så har jeg ikke på meg truse, og så ser jeg bare ut som et barn. Og nei, jeg synes at det er veldig flaut å tenke på de bildene i dag. Og for å gjøre saken verre, det her ble også filmet til en episode av bloggerne, når jeg var med på det. Og bare å se lille meg med dritstygg sminke, dårlige extensions, drive og sprade rundt og liksom kle av meg, og være sånn, jeg bryr meg ikke om folk vil se på disse bildene og ta på seg selv. Sånn, as if hvem i hele verden vil se på de stygge bildene og ta på seg selv. Jeg bare, estetikken var så jævlig dårlig, og jeg kan ikke liksom stolt se på de bildene i dag og tenke, yes, I did that. Men derimot, så er jeg, som sagt, ikke shameful i det hele tatt for at jeg var i FHM. Jeg elsker å ta sexy bilder, jeg elsker å gjøre sexy photoshoots. Og det er faktisk en ting som er, det er veldig rart, fordi at i liksom virkeligheten og nå på kamera, jeg er veldig lite sexy. Sånn, jeg er veldig lite sånn flirty som person. Men når jeg tar de bildene som er lettkledd, så får jeg frem en sånn side av meg selv som jeg ellers ikke har den der sexy, sensuelle siden, og jeg synes at det er veldig fint å unne alle å ha den følelsen, sånn enten du får den av å ha et åpent forhold, eller du får den av å utforske ting seksuelt, eller du får den av lettkledde bilder, eller du bare liker å flørte med folk, men det er liksom mitt sånn outlet. Så jeg angrer ikke på noen lettkledde bilder jeg har tatt i min karriere, men jeg angrer på at de har vært stygg. Nummer 5. Videoen der jeg sa jeg angret. Så, for noen år siden, jeg husker ikke helt nøyaktig hvor lenge det her er siden, så gikk Kristin Gjelsvik ut etter meg for første gang. Hun har gjort det 3 ganger nå, men den første gangen så husker jeg at jeg la ut en video der jeg satt på badegulvet og gråt og var sånn, jeg husker ikke helt hva jeg sa, for at den videoen, jeg postet den, og så bare glemte jeg den, men dere kan se litt av videoen her. Og for å være helt ærlig, så ble jeg kjempesåret av dette. Jeg er skikkelig, skikkelig lei meg når jeg sitter og lager denne videobloggen, fordi at og grunnen til at jeg angrer på at jeg la ut den videoen, er fordi det føltes nok riktig for meg å legge den ut da, men det er en sånn type ting som blir brukt litt imot meg nå, fordi at jeg på den videoen sier sånn jeg tror jeg antyder at jeg skal ikke snakke mer om utseende, eller ikke snakke mer om operasjoner, eller ikke gjøre det mer. Jeg vet ikke, men poenget var jo at jeg sa ting der som jeg ikke visste om jeg kunne stå inne for alltid. Fordi at jeg mener at det er viktig å være ærlig, så kan man være enig eller uenig med meg. Det går helt fint, men at ærlighet er en verdi som jeg har sett høyt, og det kan jeg på en måte ikke gjøre om jeg mente alle de tingene jeg sa i den videoen.
Jeg har veldig mye empati for meg selv i den videoen, fordi at jeg forstår hvordan situasjonen var for meg. Altså, jeg var 20-21 år gammel, følte meg i en veldig presset situasjon. Jeg hadde et management jeg skulle tilfredsstille. Jeg hadde en kritikk jeg skulle svare på. Og du blir liksom lost i det hele. For jeg tror at det som er med meg og min situasjon er at folk ser at jeg har angst. Og så ser de at jeg er operert. Og så tenker man, hun har angst fordi hun har operert. Når det ikke bare kan... Og jeg har sikkert trodd det i perioder også. Men det trenger ikke være sånn. Eller at folk ser, hun har et bra liv, det har hun fordi at hun har operert. Når det heller ikke har noe med hverandre å gjøre, men at jeg lot andre fortelle meg hva som var årsaken til mine psykiske problemer, uten at de egentlig kjente meg. Men jeg lot fremmede sine meninger definere hvem jeg tenkte at jeg var. Og det angrer jeg på, fordi det er ingenting som verden hadde en rett på å vite. Det der var en sårbar del av meg, og jeg hadde ingen, liksom, det var ingen plass, på en måte. Så ja, den videoen blir jeg ikke klein av, men jeg angrer på den. Sånn, den burde ikke være der på internett, men nå er den jo der. Ja, jeg synes at den er kjip å se på, fordi at det er ingenting jeg står inne for i dag. Ting nummer 6, at jeg og Joakim slettet YouTube-kanalen vår. Eller vi slettet den ikke, men at jeg og Joakim sluttet med YouTube-kanalen vår. Her kan du se et lite klipp fra vår YouTube-kanal. Joakim og meg har tenkt at vi skulle begynne å videoblogge litt sammen, rett og slett fordi at vi har det så sykt artig når vi er i lag og sier masse og gjør masse som vi har tenkt. Det må vi ha på videoblogg. Hvis det ikke hadde vært for at jeg var homo og du hadde kjæreste, så hadde vi vært sammen. Ja, det tror jeg også. Det tror jeg også, men i dag så tenkte jeg... Grunnen til at jeg angrer på dette er... Vi fikk jo aldri til å filme, eller tid til å filme, det hadde vi jo selvfølgelig ikke hatt nå heller. Men jeg angrer fordi jeg synes at vår kanal var den beste kanalen i hele Norge når to personer har den sammen. Og det kan jeg si sånn, for at vi hadde videoene våre som var veldig gjennomført, vi hadde bra klipping, vi har veldig god kjemi, og jeg tror at den kanalen kunne nådd veldig langt. Om vi bare hadde motivasjon der på en måte. Og jeg tror at vi begge føler på det litt sånn til og fra, at det er noen ting vi gjerne skulle hatt. Men vennskapet vårt hadde ikke fått utviklet seg, for jeg og han har vært mye uenige. Og nå er vi på et veldig bra sted og har liksom funnet tilbake til hverandre. Men vi kunne ikke ha kommet dit om vi hadde den kanalen som blokkerte det for oss. Så ja, jeg angrer på at vi ikke fikk det til å funke. Fordi at den er jævlig bra. Og så angrer jeg litt på at jeg ga han kanalen, fordi at det gjorde at jeg måtte starte på nytt med denne kanalen, og bygge opp følgere, mens han bare fikk masse med en gang. Men whatever, det har jo gjort veien min inn i YouTube litt hardere, men jeg prøver jo sånn halvveis. Hendelse nummer 7. Sort-hvitt-perioden min. Jeg hadde en periode på Instagram som så sånn ut. En ting jeg tenker på med den perioden på Instagram, når jeg scroller tilbake dit nå, er at det virket så veldig ekte, fordi at jeg la ut bilder av alt mulig rart, og captionen min var veldig bra. Men bare hele den perioden var liksom et så stort forsøk på å være noen ting som jeg ikke var. Jeg er glad jeg har opplevd det, jeg vil ikke ta det tilbake, men det er ikke meg. Sånn, jeg ser det, og så ser jeg en person som bare prøver så jævlig hardt. Å være liksom cool, artsy. Jeg kunne på en måte ikke stå inne for det at jeg bare liker... Jeg er en basic jente som liker helt basic ting. Sånn, jeg liker frustrerte fruer og Sex and the City og spise is. Mens der var jeg veldig sånn... Kunst. Penis. Musikk. Eller, ja, dere skjønner, veldig sånn... messy, og jeg hater den estetikken der, sånn, jeg hater det. Og, men da var jeg sånn, gotta do what you gotta do to get the penis that you want, I guess. Men det funket åpenbart ikke, og jeg er flau over det nå. Men jeg vil ikke, igjen, jeg vil ikke bytte det bort for at jeg har fått meg hit, jeg er her i dag, sant? Hendelse nummer 8, da Chris Brown kunne banke meg. Ok, egentlig, jeg angrer ikke på det her i det hele tatt. Jeg synes det er så bra, morsomt å tenke tilbake på, men det er jo helt drøyt. Sånn, jeg kunne aldri gjort dette i dag. Så, det jeg gjorde. Chris Brown var min store crush da jeg gikk på videregående. Sånn, jeg elsket Chris Brown. Jeg elsket musikken hans. Jeg elsket utseendet hans. Jeg elsket når han danset.
Og som alle dere vet, kanskje så banket Chris Brown Rihanna for noen år siden, som var hans kjæreste. Og jeg, som ikke var fan av Rihanna fra før av, sånn, av ingen annen grunn enn at jeg bare er ikke en Rihanna-fan, sånn, jeg er ikke det nå heller. Jeg liksom bryr meg på en måte ikke om henne, jeg liker ikke musikken hennes, jeg bryr meg på en måte bare ikke om henne. Men da var den likegyldigheten min på en måte mer et hat. Så jeg hatet Rihanna, og når Chris Brown da banket henne, så var jeg likevel på Team Chris Brown. Og ikke bare det, men jeg skrev også et innlegg, som dere kan få se her, der jeg skriver at Chris Brown godt kan få banke meg hvis han vil, og at jeg er sikker på at Rihanna hadde gjort noen ting for å fortjene det. Og på en eller annen måte så er det her humor jeg kan stå litt innenfor, fordi at det er noen ting jeg kunne ha sagt på kødd, I guess. Ikke nå, men i hvert fall da. Men det at jeg skrev det innlegget, og det verste var at folk på en måte brydde seg ikke. De var sånn, elsker deg, hvor kjøper du håret ditt? Men det var en ganske drøy ting å gjøre, men det var helt normalt å gjøre i bloggverden da. Samtidig som jeg forstår at det er en litt intens ting å skulle kødde om, altså vold mot noen. Jeg var veldig sånn, Rihanna fortjente det, hun var en bitch. For meg var det humor, men jeg kunne aldri, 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 aldri ha gjort det i dag. Og jeg synes heller ikke det er morsomt på samme måte som jeg syntes da jeg publiserte innlegget. Hendelse nummer 9. Alle forhold jeg har hatt offentlig. Nå som jeg har en kjæreste, og jeg har vært sammen med samme kjæreste i 3 år, og vårt forhold er ganske sånn privat. Her er kjæresten min. Så tenker jeg at det er så rart å se for seg at jeg noen ganger har hatt forhold der jeg bare har delt alt. Sånn, det aller meste har bare kunnet vært på kamera, det har kunnet vært en video. For eksempel det øyeblikket der jeg faktisk slo opp med noen på TV. Her kommer det. Er du fan best for alle jævla sett og vis, liksom, så vidt. Og det gjør så vondt å sitte her i lägenheten när vi har gjort så mycket sammen. Liksom. Jag vet, jag var så jävla dritt, liksom. Mm, sen så var det leva, eller? Det är mitt fel att jag fuckar upp, och du... Och det är ju legendary, men... Jag kunde ju definitivt aldrig ha slått upp med någon på kamera idag. Eller det kommer an på hvordan kjæresten var. I don't know. Men i alle fall, det har vært høyt og lavt og mange forhold og om hverandre. Og ikke minst da jeg ble slått opp med på kamera. Hvor fint jeg kom til å bli med meg og Mathias. Og nå flytter han ut. Og når jeg ser disse tingene, så er det litt sånn, ah, det veier litt tungt i ryggsekken av minna, at jeg bare har masse breakups liggende ute på TV2 Sumo. Jeg elsker det litt, fordi at det er jo legendarisk, altså hvem kan si det på en måte? Men igjen, hvem kan si det? Er det en sånn ting du virkelig har lyst til å si? Så ja, jeg tror at de tingene jeg kan filme nå med kjæresten min hadde vært bare sånn vanlige hverdagsting, men også eventuelt et giftemål. Men jeg kan ikke se for meg selv sitte og hyl, grine på kamera igjen. Eller hvem vet, gi meg et kamera så gjør jeg masse ting som jeg aldri hadde trodd jeg skulle gjøre. Men det er i alle fall rart å tenke tilbake på at jeg har grått så mye på TV og holdt på sånn som det. Hendelse nummer 10. Den rare dansebevegelsen min. Ja, det her kommer nok til å høres veldig rart ut, men det er en episode av bloggerne for mange år siden, der jeg feirer russetid, der jeg i et par sekunder går litt sånn selvsikkert og sexy mot dansegulvet på den skittende russefesten jeg var på. Og det øyeblikket kan dere få se her. Og dere kan få se det igjen i slow motion, her. Og noen ting med hele det øyeblikket der bare gir meg en sånn, hvem er jeg, følelse.
Der jeg går sånn sexy, selvsikkert, nå skal jeg danse på denne russefesten. I don't know, det høres sikkert veldig rart ut for dere også, men det er noen ganger man kan se videoer av seg selv, så blir man sånn, åh, Gud, akkurat det øyeblikket der, altså det er ingen andre som tenker på det eller ser på det i det hele tatt. Og det var et sånt øyeblikk for meg, og det er et øyeblikk som jeg alltid må gjøre litt sånn på når jeg tilfeldigvis ser den episoden. Hvis jeg først begynner å ta et dypdykk i liksom bloggerne-arkivet, da tror jeg vi aldri stopper denne videoen. Da kommer det til å være så mye rart og så mye drit og ja. Sånn, det var faktisk alt. Jeg tenker at det er mange av dere som er sånn, what? Skal du ikke si at du angrer på at du har snakket om plastisk kirurgi? Eller skal du ikke si at du angrer på de lettkledde bildene dine? Eller skal du ikke si at du angrer på dette og dette og dette og dette og dette? Og nei, fordi at enten har det vært en læringsprosess og noen ting som har ført meg dit jeg i dag, så jeg kan på en måte ikke angre på det, eller så er det noen ting som jeg rett og slett bare ikke angre på. Sånn, jeg tror at det finnes mange veier til Rom, heter det, og at det ikke finnes noen absolutt riktig og galt, og ja, jeg angrer mer på de der basic, bare litt sånn flaue tingene som jeg har gjort i karrieren min, på en måte. Så ja, det var alt for denne gang. Kanskje vi ses igjen snart. Og gjerne subscribe på kanalen min og trykk på den bjella sånn at dere får vite når jeg har legget en ny video. Og kom gjerne med ønsker til videoer. Jeg vet at mange har sagt at de har lyst til å ha en vlogg. Men nå er det jo koronatilstander og ikke så veldig mye sånt som skjer. Men we'll see. We'll see. Oi! Jeg glemte å si at den 6. april så kommer Glød med et nytt produkt. Som dere kan se er tan nå, selvfølgelig på grunn av min egen self-tan fra Glød. Så den 6. april kommer vi med et nytt produkt, så om vi ikke snakkes før da, så håper jeg dere følger med på Instagram og vil sjekke ut produktet før dere kommer til å elske det. Så ja, vi snakkes!